kjempegøy. Jeg vet ikke hva som er det beste. Det beste er å hele energien ved å sitte og ha en buss som spiller musikk, og alle kommer. Og når Guro og Just Project spilte med bussen vår i går, var det beste. Ja, artistene og konsertene har vært innmari fete.